I fire stjerners middag i kveld. Dette går så fint. Jeg er så dum. God bedring. Du vil ikke lære hvordan du åpner komfyren. Mener du at jeg bør lære det? Anette! Uken startet med sang hjemme hos Erlend Bratland. I'm lost in this world, I even get lost. Og sang fikk vi også hos Benedikte Adrian. Mens hjemme hos Hedda ble det andre toner og nye bekjennskaper. Oi! Hei! Hei! Velkommen! Her var det jo en splitter naken dame. Det er riktig det. Og før ukens siste middag leder Hedda med 31 poeng. Kveldens vert er komiker og forfatter Per Inge Torkelsen. Hei! Hei! Per Inge har i en årrekke vært en av Norges mest særegne komikere, kjent for sin satiriske og sarkastiske stil. Han har opp til flere bøker på samvittigheten, og vi kjenner ham fra flere revyscener og som programleder i Barne-TV. Akkurat sånn som det var først, det er jo helt utroligt. Spent, Per Inge? Selvfølgelig er jeg spent på maten, om de vil like den, om det blir vellykket. Ja. Men jeg er ikke redd til folket lenger. Nei. Folket er kjekke. Vi vil ha noe å snakke om. Og de er jo veldig kjekke alle tre. Ja, en kjekke. Så jeg håper vi får det like kjekt i kveld som vi har hatt de tre andre kveldene. Det får vi håpe. Og de kjekke gjestene som kommer til Per Inge i kveld er sanger Erlend Bratland, programleder og kunstner Hedda Kiese og artist Benedikte Adrian. Tror du Per Inge vil klare seg godt på kjøkkenet, Benedikte? Nei. Blankt nei, altså? Han sier han kan speile egg. Liksom speile egg er det han kan servere. Og der tror jeg faktisk han er ærlig. Det kan jo hende han bare koketerer. Eller, ja, koketerer, ja, men ikke kopulerer. Kanskje han er kjempegod. Ja. Ja. Han skryter så mye av kona si, så jeg tror hun står for all matlaget. Ja. Og vi skal på hyttetur til Tananger utenfor Stavanger til komiker Per Inge Torkelsen og kona. Hei! Hei! Velkommen! Takk! Kom an inn! Jeg kommer! Her er hytta vår! Ja, så fint! Ja! Og ganske så stor! Han ser svær ut, men han er for så vidt ikke det, for her er han akkurat så brei bare, det er ytterlig. Ja, ja, ja. Her er han 1 meter brei bare. Men så blir han brei. Her kan jeg gå ned her først og kikke litt. Den har ikke et tradisjonelt hyttepreg? Nei, ja, ja! Nei, kanskje ikke! Nei! Hadde vært litt større, kunne det vært denne bolig. Ja, nettopp! Her er soverommet til kone mi og meg. Ja. Det er skjønt å våkne opp og kikke ut der. Ja, det var tøft. Ja, det er tøft. Det er deilige morgener, faktisk. Lyst og fint. Her er da bad og dusj. For en dusj? Med innlagt askebeger. Ja, men så greit. Så her er du ofte. Her er jeg ofte. Og her er da kjøkken. Ja. Og stua i ett. Og stua i ett. Og der sitter det noen. Og der er det, når jeg er klar. Ja. Hei, Anne-Mette. Hei, velkommen. Hei, hei, og takk skal du ha. Må ikke glemme kona, vet du. Anne-Mette. Ja, Anne sitter jeg. Hyggelig. Hvordan tror du det ser ut på hytta til Per Inge? Jeg har jo googlet litt, og sett hytta, og den ser veldig modern ut. Du har googlet? Jeg har googlet. Han har googlet. Hytta ser jo supermodern ut, veldig, veldig fresh. Det ser bare ut som et typ sånn funkishus. Så det blir veldig spennende å se. De har nok noen gamle ting der inne som er god historie, det tenker jeg. Ja, gamle ting. Den kommoden er ikke gammel, men den er noe av det rareste jeg har sett. Ja, jeg tror ikke det er mange som har den. Jeg fikk høre rykter om at vi var den eneste i Europa som hadde den. Ja. Den synes vi så litt annerledes ut, og litt morsomme. Og masse skuffer til å ha ting i. Ja. Og der er bildet av far min og søvn min, Pelle. Pelle, ja. Så jeg hadde i 3-4-5 måneder her til vi spiste den. Ja. Veldig kjekke sau. Gikk tur med den til Tananger sentrum, meg og sauen. Så sier de, der kommer Løgnassen og sauen. Sauen til venstre. Og så har du tegneserie fliser i Fifi. Ja, jeg hadde ikke lyst på standard fliser, eller vi hadde ikke lyst på. Nei. Og så liker jeg jo tegneserien Lunch. Mm. Og det som var morsomt er at han Børge Lund som lager lunsj. Ja. Han hadde jo kontor. Rett ved siden av arkitekten vår. Oh, ja. Så jeg gikk inn og sendte han meg alle stripene han har lagt. Ja. Så kunne vi plukke de tre vi ville ha. Så det er kjekt. Ja. Så kan vi gå ut og kikke litt. Det kan vi gjøre. Her sitter vi ofte om kveldene. Ja, i solnedgang. Yeah. Ja, solen går ned der. Og gjerne har vi et glass med champagne eller rosévin. Så ser vi bare kikke ut. Ja. Og der er det en papegøye. Der er det en papegøye. Ja, der er det en papegøye. Det er en papegøye som sitter på en ball. På en ball, ja.
Den er kjekke, synes jeg. Den blir jeg i godt humør av. Den sitter der og koser seg. Koselig. Ja, kjekker. Ja, veldig kjekke, synes jeg. Ja. Kommer du inn igjen? Ja, den er god. Her skal vi da sitte og spise i kveld. Okay. Men vi burde gjerne handle inn noen ingredienser. De påstår at ingredienser er viktig når du skal lage mat. Jeg vet ikke hva det er ingredienser, men. Ja. Men så vi må jo handle inn. Ja, ikke sant. Hvis jeg tar Itzy og Meny, så kan du ta Vinmonopolet. Og Torget. Og Torget. Flott, flott. Skal vi kjøre med en gang, så er det gjort. Yes. Og mens Per Inge og kona tar bilen, tar jeg gjettinga på kveldsmeny. Forrett, så litt usikker, men jeg tror kanskje det blir kamskjell. For han har snakket veldig mye om kamskjell denne uka. Men var ikke det østers da? Jeg snakket litt om østers også, men da... Uff, nei, det orker jeg ikke i dag. Nei, det er så. Benedikte? Ål. Ål av alle ting. Hvorfor det? Ja, hvorfor det? Ja. Ja, men han må vel finne på noe nå da? Ja. Altså, jeg ønsker meg jo reker og krabber til vi stuper. Mm. Med litt sånn dill og majones og ikke noe mer vanskelig. Og baguette og smør. Punktum. Ja. Og så når vi ikke orker å spise mer av det, så kan vi få jordbær. Og kanskje med litt sånn klatt med krem. Ja. Det er det jeg ønsker meg, faktisk. Ja. Og du da, Hedda, hva ønsker du deg? Forrett, kanskje rekecocktail? Ja, men da får du som bestill, for til forrett så blir det nettopp rekecocktail. Kult! Synes du også det var kult, Benedikte? Yeah! Forretten gikk rett hjem hos jentene, men hva med hovedretten? Ja. Jeg tror det er hjortestek. Du tror det er hjortestek? Hvorfor det? Både fordi det er på hytta, og fordi det er Per Inge og kona. Og fordi det er veldig godt, og jeg håper det. Men hvis det ikke blir hjortestek da? Så er det reinsdyrstek. Mm-hmm. Og hvis det ikke blir det da? Så er det faktisk entrecôte av okse. Og hvis det heller ikke blir det? Da sliter jeg litt. Mm-hmm. Jeg tror det blir stekt makrell med rømme og dill og poteter. Og det hadde vært noe du kunne tenkt deg? Det hadde passet veldig bra. Mm. Det er bare alle de der i beina, den makrellen, som er liksom litt sånn nedsiden. Er det? Kyllingfilet med fyltig kyllingfilet med ost og bacon og masse deilig. Mm, det hørtes digg ut. Du elsker bacon. Er du frekk? Nei, jo, sånn. Men du er glad i bacon. Ja, jeg er glad i bacon. Ja. Til hovedrett blir det ikke bacon, men lammekonfi. Lamme? Konfi. Konfit? Konfi. Det er sånn hakka det, eller konfitt. Konfit? Det er et franske ord, så det skjønte sikkert Benedikte. Har du smakt lammekonfi? Annekonfit har jeg smakt, men lammekonfit. Men lammekonfit? Ja, det er sikkert et eller annet sånn halvferdig som han har kjøpt som jeg ikke går an å bomme på, tenker jeg. Mm-hmm. Ja, det er det helt sikkert, for i Stavanger så er det en som heter Albert som er slakter som begynte å lave lammekonfit for lenge siden, og som er blitt en klassiker, og det fungerer veldig, veldig godt. Gjøres på samme måte som man konfiterer annelår, og det er rett og slett bare å salte litt grann, og så skal det koke i annefett sammen med litt hvitløk og laurbærblader og rosmarin for eksempel, til det da blir ordentlig mørt og nesten detter av beinet, og da skal det også ligge i fettet, og kan ligge i mange måneder opp til år før det skal brukes. Nemlig. Og hva blir det så til dessert, Erlend? Dessert, så tror jeg det blir is. Hva slags is? Ordentlig is. Det er det ingen som har hatt denne uken. Og hva er så ordentlig is? Vaniljeis. Ja vel. Benedikte? Jordbær. Ok, og hva mer? Og fløte. Og hvorfor tror du det? For det er godt. Mm-hmm. Og det er sommer. Og enkelt. Og det er så enkelt. Ja, nettopp. Hvis du klarer å bombe på det, da vet jeg ikke hva du har gjort. Nei. Hedda? Det er jo kona som står for menyen, det er jeg helt sikker på. Og jeg tror at hun først hadde lyst på jordbær, fordi at det er tradisjonelt, og det er liksom i sesong nå. Men det serverte jo jeg, og det har Per Inge sikkert fortalt. Ja, kanskje. Så da måtte hun tenke seg om en gang til, og da ble det karamellpudding. Ah, jeg elsker karamellpudding, men nei, til dessert blir det servert ostetallerken. Halleluja! Så deilig! Ja. Det er det beste jeg vet! Er det sant? Ja. Oste, ja. Men jeg er glad i oste. Jeg er ikke glad i blåmuggoste, men... mange andre oster går greit. Ja, hva tror du, Ole Martin? Ja, her kan man nok dele en forsamling hvor noen vil synes at det er helt topp med ost, men andre vil nærmest forvente og forlange en søt finale. Forretten, der er rekecocktail, og det kan jo lett la seg gjøre, men jeg håper jeg selvfølgelig tar det på alvor og piller reker selv, laver en god cocktailsaus, og egentlig ellers utover det, bare lar det være enkelt. For det er jo enkelt som er en rød tråd her, det er en veldig ukomplisert meny, og her håper jeg selvfølgelig at du klarer dette selv, og ikke trenger hjelp av kona. Livet smiler,
Og vi i Stavanger sentrum, der Per Inge skal handle inn til kveldens treretters middag. Dette ble fint. Ja. Tøffe butikk. 190 år gammel. Og hva heter den? Albert Itzø, kjøtt- og pølsebutikk. Hei, jeg skal altså ha lammekonfit. Og jeg trenger til 4-5 personer. Fem? Han tenker på meg. Nå trenger jeg vel etter et kilo. Stemmer det. De er litt små i størrelsen, altså. Så jeg lurer på om vi skal finne to små. Så har du 1,4, da har du i hvert fall nok. Det er flott. Ja. Det er flott. Det er bra, da har vi kontroll på det. Ja, noe annet du ville ha med. Og så vil jeg ha ost. Ost, ja, så flott. Og da vil jeg helst ha altså lokalprodusert ost. Nei, du har den 5 år gamle Norvegian også. Det har jeg på fremsida der. Ja. Er det viktig at den har fylt 5 år? Ja, det er viktig, for da er det mye mer smak av den. Ja. Men heter den kraftkar? Nei. Kraftkar har jeg ikke, dessverre. Men jeg har en veldig god blåmuggost fra Lise på Stavanger Ysteri. Fønix heter den. Det er jo så lokalt du får det. Ja. Ja? Vil du smake på den? Nei. Nei? Ikke før i kveld. Nei. Men jeg gleder meg til den. Koster den noe? Lite grann. Per Inge, jeg spanderer maten, vet du. Ja, men jeg spanderer den. Ja. Får du klar det? Ja, det er klart det. Klart det. Men skal du legge ut? Nei. Jeg trekker bare kortet. Sikkert. Det blir dyrt. Det blir dyrt. Jeg overlever. Har du holdt det? Okay. Betaler du, så stikker jeg. Ja, jeg betaler, og så ser vi på meny. Meny. Så bare å finne meny i en ukjent by. Det rimer. Hei, hei. Det var dere. Ja. Hei. Da kan vi gå inn og handle. Ja. Kona mi skulle ta seg av pole, så kan vi forhandle da i fred og ro her inne. Ja, nettopp. Det er godt med egen tid. Ja. Se her. Det er fint. Akkurat den jeg vil ha. Ja, din skøyer. Ja. Sånn, det er det første vi skal ha. Og hva skal du bruke dem til? Den skal vi ha i kveld til... Jeg vet ikke hva det er til. Jo, det skal sikkert være til forretten. Ja, er det Anne Mette som har laget menyen? Ja, det er hun som har sendt en oppskrift. Men jeg har godkjent det. Hvordan er Per Inge i butikken, Hedda? Der tror jeg han er hjelpløs. Hvis ikke kona er med, da. Det kan jo hende. Men hvis hun har sendt med han en handleliste, så sliter han litt. Ok. Men... Han har alltid en spøk på lur. Ja. Og på den måten så kamuflerer han en uro inni seg. Ja. De ser fine ut, og de ser ferske ut. De er ikke... Jeg kom til opp på et kvarter, sier. Ryfylkereker, er det det? Det sier Sirebog Reger. Hvis jeg vil snakke med deg. Yes, ok. Yes, ha en fin dag. Like morgen, takk. Ah, fantastisk. Du kjøper ordentlig gode, ferske, potente reker. Da borger det for en skikkelig god rekecocktail. Ser du gresk? Der står gresk på den. Om man er laktosefri, så drit i det. Så det går fint til tzatziki, altså? Nei, altså... Det kan ikke være farlig om det er laktosefritt. Vel? Hvis ikke laktose engang, det høres ut som noe du smører på panel. Laktose er noe du finner i de fleste meieriprodukter, som gjør at de laktoseintolerante eser opp og sprekker som ballonger, og det blir fort liksom griset i selskap, så det skal vi helst prøve å unngå. Men du kan godt bruke denne til tzatziki, men i og med at du ikke har noen laktoseintolerante i selskapet i dag, så er det bedre å finne en som har laktose, for det er tross alt litt bedre. Det er da tilbud på ost, men det har vi kjøpt allerede. Ja, vi har nok ost. Her er hvitløk. Ja. Vi trenger jo nesten ingenting. Men... Hvor mye trenger du? Jeg skal vel ha 2 sånne båter, tror jeg. 2 båter? Men hvitløk holder seg lenge og kommer ikke vekk. Nei. Så det overlever jeg. Sånn. Da har vi det. Klarer Per Inge seg alene i butikken? Hvis han får lov til å ha med seg kona, så har han med kona. Jeg tror kona insisterer på å være med. Jeg tror det skal mye til å stoppe henne fra å være med på den handelrunden. Se der, ja. Det er sommerkål. Ny kål. Det er knallgodt, og det tror jeg vil passe godt til denne middagen. Så. Ja. Så du leser på? Leser på den også. Ja. Men skulle ikke du på pole, da? Ja. Nabobutikken. Så du passer på å være i nærheten, altså? Og da har du alt du trenger, Per Inge. 3 typer kjeks. Yep. Har alt, tror jeg. Har ikke glemt noen ting som helst. Nei. Håper jeg. Men hva skal vi nå, da? Nå skal du betale dette. Det skal jeg. Og så skal vi på hytta. Ja, vel. Kom an. Ja, jeg kommer. Ta med lommabok og kom. Ja, jeg har den her. Tilbake på hytta i Tananger skal Per Inge i gang med forretten. Klar. Må bare få lagt fra seg røyken først.
Da er det bare å brette opp armene og sette i gang. Ok. Gjør det klar, bollene. Pleier du alltid å røyke når du skreller reker, Bringe? Ja, det er ikke første gang, tror jeg. Nei. Men... Det tror jeg. Nei, det er ikke alltid heller. Jeg kunne gjerne klart meg uten røyke en liten stund. Mm. Men det var godt også. Og tenker, nå kan jeg gjøre det. Ja, men det er du som skal lage maten her i dag. Å ja. Kona mi kommer nok til å hjelpe til bittelitt. Ja, bittelitt. Kanskje. Ja. Det er mulig at hun hjelper bittelitt. Men ja. Det aller meste, vil jeg si, nærmere. Ja. Ja. Sikkert 5% kommer jeg til å gjøre. 5%, ja. Fem? Ja, dette ikke, Gunnar. Har du mange igjen, eller? Jeg tipper da 200 igjen nå. Ja. 5,5? Ja. 6. Ja, det er gøyne. Unna for unna, den her. Jeg har styringen nå. Ja, styringen, ja. Og dette er koselikt og kjekt å gjøre. Ja, det er det altså. Nå er flua her. Uff da. Aha, der var den. Ja, der var den, ja. Sånn, ja. Nå er det greia å rense det. Kona renser, og du røyker. Ja, hun renser jeg, og jeg røyker. God sort. Ja, god sort, ja. Fint. Vi gjerne begynner på den. Hvordan uttaler du det? Tzatziki. Ok. Ja. Ja, godt at du fant ut av det. Skal vi sette i gang? Da trenger jeg altså, men det finner jeg en rasp. Ja, en rasp, eller en god gammeldags svigermor, som det kalles, og brukt av den grove delen av svigermor. Det er den som er interessant. Hvor skal jeg raspe henne her, Annemette? Hva sier jeg? Den groveste siden. Den? Mm. Nei, ikke den. Nei. Du skal ha raspet til tzatzikien. Du skal ha raspet? Prøv jeg litt nå, så ser du hvordan det blir. Ja, det er bra, han får prøvd seg litt. Sånn, ja. Da er du i gang på egen hånd. Du setter den opp i bollen og støtter. Litt hjelp for hånda. Det går ikke godt. Må holde den. Det er verre enn meg, du. Det så mystisk ut. Men det skal sikkert være sånn. Få se. Se her, det ser ut sånn. Ja, dette går jo kjempebra. Dette går så fint. Ja. Kan du se at du kan raspe agurker før? Du har raspet noe i hvert fall. Skal jeg ta hele agurken, vet du? Ja, da. En stykke agurk. Ja, da var hun ferdig. Ferdig med rekenen, vet du? Mhm. Det gikk fort, tenkte han. Jeg er snart ferdig med... Ja, det er nok det. Hva er det som gjenstår da? Nå skal vel denne etter planen stå og, sånn en halv time, eller noe. Ja. Og sånn at vannet renner av. Ja, og hva skal du gjøre imens? Nå skal jeg altså drepe et lam, tror jeg, og dele det opp. Oi, såpass, ja. Noe sånt. Hvordan tror du Per Inge er som kokk, Erlend? Inntrykken han har gitt fra seg er jo at han ikke er noe god kokk i det hele tatt. Mm. Men det er en mann som kan veldig mange ting og har levd veldig, veldig lenge. Ja, så jeg veldig. Tenker han må kunne lage mat. Jeg tror egentlig han kan det. Jeg tror han bare lurer oss. Jeg vet ikke om han prøver å lure dere, men... Det ser delikat ut, synes jeg. Ja. Jeg tar denne for deg, og så kan du få lov å fortsette på tzatziki igjen. Jeg ser at kona liker å overta matprosjektene dine, og hvis hun er glad i å lage mat, så er det også veldig gøy å lage konfin selv. Se her. Og det tar litt tid, men det gjør seg i prinsippet selv, og det du starter med er lammenakke som er beinet ut. Jeg tar og salter og pepler litt grann på det som kommer til å bli innsiden av en slags rull. Og her binder jeg opp bare for å holde ting litt sammen. Så tar jeg en form og legger litt salt i bunnen. Legger kjøttet oppå. Og så skal vi ha helt sort pepper, hvitløk, timian, laurbærblader og gjerne ferske hvis du får tak i det. Og litt rosmarin også, som er veldig, veldig godt sammen med lam. Og så skal vi da ha på litt ekstra salt på toppen. Og så passe på å fordele dette her ganske godt rundt, sånn at saltet dekker jevnt og at urtene er med hele veien. Når vi da har kommet så langt, så skal kjøttet spekes, og det kan du gjerne gjøre i kjøleskap. 3-4 timer må den ha, men gjerne natten over. Og spekingen gjør at urtene, også saltet, trekker godt inn i kjøttet. De gir fra gammelt av seg bedre holdbarhet, men også en mer delikat konsistens og mye mer smak når det er ferdig tilbredt. Når kjøttet har fått speket seg ferdig, så tar jeg en liten kjele, og så plukker jeg ut en del av de urtene, hvitløken og
krydderne som ligger oppe i kjelen. For de skal jeg ha med i kokingen av selve kjøttet. Og kjøttet nå, det føles sånn fastere og stivere i konsistensen. Men med såpass mye salt som er på, så må jeg få skylta en del av det. Ellers så blir sluttresultatet alt for salt. Og det er viktig å bruke en kjele som gjør at kjøttet rommer akkurat. Sånn at man da bruker minst mulig av dette fettet vi nå skal helle på. Og her har jeg fått kjøpt et ferdig smeltet andefett. Skal vi helle på det så det så vidt dekker. Når du da syder fint rundt kjøttet og urtene, så er det faktisk klart å settes i ovnen. 110 grader, 3-4 timer, litt avhengig av størrelsen. Og så skal det da kjøles ned. Det kan godt spises med en gang, men det er veldig godt å ligge en ukes tid før man spiser det. Og det kan også ligge i månedsvis, så lenge fettet dekker kjøttet. Og da gjør man all jobben på forhånd, og når man da skal servere, så går jobben lekende lett. Nå er det ikke lenge til gjestene kommer. Hva gjenstår nå? Nå tar hun sist. Nå har jeg gjort alt det grøvste. Ja, kanskje ikke alt, men... Nå har hun gjort nesten alt. Ja. Så nå tar hun bare aller siste finish. Som er? Det er å ha de rette skåler og gjerne hive opp i noe olivenolje og pepper. Sånn, nå tar vi det oppi her. Jaha, der ja. Og så tar på noe plastikk og setter det kaldt. Og setter det kaldt. Til gjestene kommer. Ja, til gjestene kommer. Så der ja. Og mens Per Inge skynder seg med å gjøre seg klar, drar jeg bort til Høgge og møter gjestene. Det er veldig fristet at det er siste dagen, da. Ja, det er det. Den hytta er så fin som jeg har googlet seg. Så tror jeg vi kommer til å overnatte. Har du googlet? Altså, googlet han, ja. Har du store forventninger, Hedda? Jeg har kjempestore forventninger, for han snakker så varmt om kona si. Ja. Og jeg har skjønt at hun er en stor ingrediens, ja. Eller viktig ingrediens i dette måltidet. Ikke på den måten at vi har tenkt å spise henne, men jeg tror at hun kommer til å stå bak og egentlig bestemme det meste. I fire stjernes middag, etter pausen. Per, så er det med å komme inn. Myntene dine er i fjernsynet. God bedring. Jeg er så dum. Det koster 4.800. Å, herregud. Før pausen handlet Per Inge ost. Vil du mye smake på? Nei. Ikke før i kveld. Han renser reker. Du renser reker, men jeg røyker. Og gjorde klart kjøtt. Det ser delikat ut, synes jeg i hvert fall. Vi er på hyttetur hos komiker Per Inge Torkelsen i Tananger utenfor Stavanger, og her kommer kveldens gjester. Til venstre, programleder og kunstner Hedda Kiese. I midten, artist Erlend Bratland. Og til høyre, artist Benedikte Adrian. Hei! Det var kjekt. Det var lenge siden. Har du savnet oss? Å ja, voldsomt. Det var så lenge siden sist. Tusen takk. Nei, det skal bli kjekt dette. Må vi ta det. Skål og velkommen. Tusen takk. Nydelig sted. Ja, synes du også det var et nydelig sted, Benedikte? Hytta til Per Inge er nydelig. Ja. Det er så classy. Det er så vakkert, og det er sånn fred i sjelen. Det er kyr å snakke med, ja. Og du kan snakke litt med kuene. Molke litt gjerne. For jeg trenger nå 2,5-3 timer vel på forberedelsen. Og mens gjestene snakker med kuene, går Per Inge i gang med å anrette forretten. Og hva skjer nå? Jeg skal lage en stand forrett. Mm-hmm. Prøve. Og da skal vi finne ting som skal til forretten, og det er ikke der. Jo, der er det. Ja. Den skal vi ha. Der er det. Rekker, og der er den. Kono har gjort alt klart, se. Ja. Ja. Jo, mest kono, det vil si. Og da får vi forretten i suppetallettene. Ja. Salatblad og greier. Og så kaster du på litt reker. Den vil jeg ha lite av, for den er mystiske. Den er sterke hos ære. Så den tror ikke at alle kommer til like. Men skal du ha med apelsin også? Ja, jeg tenkte å dele dessert i to og hive dem på tallerkenen. Ja, men det blir fint. Ja, da er det vel klart da, Anne-Mette? Jeg tror det skal bli fint dette her. Ja, da får du servere da. Det er ikke utrolig. Helt utrolig hva du kan få til. Ja. Hvis du bare vet hvordan du skal behandle ingrediensene. Nettopp, nettopp. Helt utrolig. Ja.
Ja, dette her helt utrolig. Altså, du skal ha stor pluss for rekene som håndpilla, men utover det så det veldig lite som sier rekecocktail. For det første, en rekecocktail skal i et cocktailglass, ikke på en flat tallerken, og eple og appelsin har ikke noe her å gjøre. Flink du har vært. Ja, ikke sant? Og jeg ser deg ordentlig reker, du har pillet de på hånd og greier. Ja, og de er lokale, de er fra Sirevåg. Ja. Ja, dette er flott. Og til forrett serveres altså rekecocktail. Skål, da! Skål! Skål, kjekt. Ja, det er bra du får svett. Han ble litt stresset. Ja, det er ikke sånn, er ikke det herlig å se? Litt stresset. Enormt spent. Den var god. Per Inge, glemte du dette? Ups. Eller hadde du ikke lyst på det? Prøv å smøre. Jeg tenkte det var nok. Hvis dere ønsker, så er det altså litt brød. Så dette brødet har du stått opp i gryotta og bakt, da, regner vi med. Mm. Veldig bra, Per Inge. Veldig bra. Det var kjempegodt. Det var kjempegodt. Mm. Det virker som forretten falt i smak, da. Jeg synes det var kjempegodt. Jeg merket at de rekene hadde masse sånn motstand og var skikkelig ferske og gode. Så egentlig, hvis jeg bare skulle gitt terningkast til den, så hadde det vært en sterk femmer. Nå skal jeg gjøre sånn som du pleier å gjøre. Ja, i dag er det du som gjør det. Hva er det for noe? Adams, det er engelsk. Hvor kommer den der interessen for porselen fra? Det vet jeg ikke, og av og til så tenker jeg at det er jo nesten uten at det gjør meg noe feminint. Ja. det er ikke mange mannfolk som er interessert i porselen og ikke vaser og den slags. Ja. Men jeg har alltid hatt det. Ja, så du skulle få se det der svindige regeglaset du hadde. Jeg har det. Sett meg en gang. Ja, yes. Du er Daniel på, ja. Yes. Å, det er misunnelig på, altså. Ja, se der, ja. Jeg tør ikke å ta på det en gang. Wow. Tore lekkert, da. Dette er Solkongens hoff med en gang. Altså, men vi betalte da 2006 for dette for over 30 år siden. Jo, men nå kan så sjekket jeg på nett i går, og nå koster de, det er det billigeste de har til service. Koster 4800. Å, herlighet. 4800 for et eggeglass. Hva synes du om det da, Erlend? Så sykt dyrt. Ja. Det skjønner jeg ikke. Hvorfor ikke? Nei, det er jo ikke verdt 4800 kroner. Det er det jo ikke. Er det ikke det? Nei, er det det? Jo, det er jo det. Ja, det er jo verdt det. Det er det det koster, men jeg skjønner bare ikke det. Nei. Ja, det er helt sykt. Ja. Jeg legger den til litt forsiktig fra meg. Nei, men det er jo god kvalitet. Har Per Inge en litt feminin hobby? Det er ikke så veldig mange sånn maskuline menn som er interessert i porselen, er det det? Nå skal ikke jeg juge på om å være porselensinteressert, men... Eller maskulin. Ikke bare nevnt på noe. Per Inge, skulle du gjerne sjekke kjøttet? Men da, skal jeg skal sjekke kjøttet. Når jeg går ut og tar en røyk, da er røyking påbudt i dag. At jeg må røyke. Og så skal jeg rope deg inn når det er hovedrett. Takk. Og så var det klargjøring av hovedretten. Amette! Ja? Jeg vil nok trenge hjelp til å åpne denne her... Komfyren? Komfyren og ta kjøttet. Ok, du vil ikke lære hvordan du åpner komfyren? Mener du at jeg bør lære det? Og da, hvis det ikke går den veien, så er det yes! Yes! Der har du det, vet du. Men, og der er det sånne krydeklyder, heter det. Sykt varmt var det her. Ja. Og de er sånn som gjør at du ikke brenner deg når du tar på det som er inne i det. Jaha. Ser det bra ut, Per Inge? Nei. Jo, det vet jeg ikke enda, men det virker varmt. Ja. Og så må du to eller tre på hver. Ja, du må få tre. Ja. Fornøyd? Jeg synes kjøttet ser veldig bra ut. Så bra. Ikke det er fint? Jo, visst. Sånn. Ja. Og så setter vi det på bordet. God plan. Og så roper vi de inn. Ja. Hyler vi de inn. Er du imponert, Annemette? Ja, jeg er målløs. Ja, jeg er også helt målløs. Her er det mange rare og springende smaker, og lite som binder det sammen. Kjøttet burde vært varmet opp i et helt stykke, og så skåret opp rett før servering. Da holder du mye mer på saftene. Og så er det tzatziken. Det er en enkel måte å få saus i dette måltidet på, og potetene burde også vært løftet, for de ser ganske tørre og triste ut. Så alt i alt er det jo gode smaker, men jeg savner raffinement, men så er man tross alt på hytta, da. Nå er det mat. Nå er det mat. Nå er det hovedrett. Er det mat? Nå med sult. Samme plassene. Deilig. Og til hovedrett serveres lammekonfi. Hvilke blader er det som er... Peppermynte, ikke det? Det er ikke det, myntegreier. Mynte og vannmelon, hvordan fant du på det da?
Nei, du vet, er du kreativ, så er du kreativ. Ja, det er det. Og du bare detter det ned sånn. Du må vel innrømme at du har fått litt hjelp med maten i dag, Per Inge? Jo, litt. Men jeg vil jo si at hun var betraktelig mer med når det gjaldt hovedrett. Enn forretten, da? Der var vel jeg litt mindre involvert. Og der er det nok Anne Mettesens galle som står bak det meste, og hender. Vil du si at jeg er riktig, Anne Mette? Ja, jeg kan være enig i det. Forretten synes jeg du gjorde en god innsats på. Mm. Takk, takk. Vet du hva, nå er jeg så spent. Jeg har aldri smakt lammekonfi. Nei, det er ikke mange som har smakt det, egentlig. Mm. Det er sært. Synes du det var mer sært enn godt med lammekonfieren? Det var veldig godt. Det var kjempemørt og veldig digg og saftig, men han har ikke laget det selv, da. Ja, ikke helt. Han har bare varmet opp. Kanskje, ja, men så tar det veldig, veldig lang tid å varme opp lammekonfi, da. Selv. Ja, det tar kanskje noen måneder, det. Ja, minst. Ja. Jeg har hørt rykter om at du hadde noe å gjøre med noe fantastiske arkeologiske funn. Den historien har ikke jeg hørt for å høre. Prøv å ta en kjappe versjon. Det var arkeologiske utgravinger midt i Stavanger sentrum. Så var jeg 15 år, skulle akkurat begynne på videregående. Og så hadde jeg fått noen gamle kinesiske mynter av far min, som han hadde fått kjøpt av en sjømann. Så var det meg og to kompiser som fant buden med. Hoppe over sperringen, så plasserer vi noen mynter her og ser om det skjer noe. Så gikk det 3 uker, så var han på hytta her. Jeg var ute på plenen og trikste med en ball. Og så roper far min meg inn, så sa han, Per, så han må komme inn, myntene dine er i fjernsynet. Så var denne myntene mine på hovedoppslag i Dagsrevyen. De hadde fått en ekspert flygende fra Oslo for å tidfeste myntene. Eldste var fra år 793. Det er gammelt. Og dette beviste at Norge hadde hatt kontakt med kineserne minst 200 år tidligere enn hva vi før trodde. Nei, så grusomt. Stavanger Museum sendte ut telegram til alle museer og universiteter i hele verden. Gud, vet du, jeg får vondt i magen. Jeg er vel den gangen farmen har vært mest fan av meg, for han var Jehovas vittne, og han likte jo ikke arkeologer. Han hadde ikke noe tro på dem, for jorda er 49 000 år gammel. Hvis jeg kommer her og lærer meg noe. Så farmen synes dette var kjempesjov, for jeg dreit ut arkeologene. Men han ringte da til Stavanger Aftenblad og sa at dette er det bare min sønn som har gjort. Det er delvis fordi at han leste i Aftenblad at jeg hadde planlagt nye sider til historiebøkene i grunnskolen. Ja, dette er for galt. Her må vi gi beskjed. Artig arkeologihistorie av Per Inge Erlend. Det synes jeg var veldig morsomt, ja. At han gjorde det der. Jeg synes han skulle datt den enda lengre. Tenk hvis han hadde stått i historiebøkene, han kunne bladde opp, liksom. Det var veldig gøy. Skål, og kjekk. Skål. For et veldig fint selskap. Ja. Veldig, veldig hyggelig. Så nå, før vi får til se, så må vi gå ned og sette oss i sofaen. Og så skal vi ha en del selskapsleger og konkurranser som jeg har funnet på. Ok. Blir ekstremt nipst. Vi er på hyttetur hos komiker Per Inge Torgelsen, og det er klart for underholdning. Altså, det vi skal ha nå, det er quiz. Ok. Dette er underlag til å skrive på, for hvis dere skriver rett på bordet her, så kommer kona mi til å knuse skallen på dere. Så dette er sånn du har under arket. Så skal dere få en del spørsmål. Når det gjelder tid, får dere en sigarett på å gjøre dette her. Det vil si 6,5 minutter, for det blåser litt ute. Ja, sånn, ja. Okay. Er det gruppearbeid, eller hva for seg? Nei, det er hver for seg. Og lykke til, og god bedring. Og da er quizzen i gang, og gjestene får like lang betenkningstid som Per Inges røykepause på en sigarett. Altså, han har servert oss hvitvin og rødvin og øl, og så skal jeg liksom regne 111 millioner, 111 000, 111. Ikke din type quiz, Erlend? Alt er så jævlig vanskelig. Hvis det hadde liksom bare vært liksom mat og sminke. Hvis jeg kan få en hel quiz bare med det, ja. Så skal jeg vise deg hva jeg kan. Jeg er så dum! Dette var en grei del av kvelden. Sett deg i arbeid i 7 minutter. Ja. Ikke sånn. Ja,
Har dere alle svarene nå, små barn? Nei. Noen av disse svarene kommer dere til å huske, for dere synes de er morsomme. To-tre av dem. Og de resten kommer dere til å glemme. Men nå skal vi da ta det fra starten. Ja, så bra. Hva er det så spesielt med det engelske ordet 40? Det kommer fra Rogaland, og det betyr fire okser. Ja, det er ikke dumt, for vi har en plass ute på Sandnes, heter Øksnevad. Så betyr det samme som Oxford. Det er der oksene vada over elva. Nettopp var det jeg tenkte på. Men det er ikke riktig. 40 er det eneste engelske tallet fra null og til uendeligt. Der bokstavene står i alfabetisk riktig rekkefølge. Ikke one, two, three, ikke four, ikke fra ingen andre enn 40. Var det en vanskelig quiz, Hedda? Det var ikke lett. Nei. Men det var veldig artig å se hvordan Per Inge glødet da, når han svarte. Det var sånn skikkelig nerdehumor. Mm. Bricklehampton, en landsby i England, 148 kilometer fra London. Hva er spesielt med Bricklehampton? Den ble grunnlagt av vikinger fra Rogaland. Ja, nice try. Det er den plassen i England som har det lengste stedsnavnet, der alle bokstavene er forskjellige. 111 ganger 111 synes jeg er litt show, for det blir 1, 2, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 2, 1. Det var kjempekult. St. John's Wood er den eneste undergrunnsstasjonen i London som har et navn der ingen av bokstavene i dette navnet finnes i ordet mackerel. Ja. Den ene. Det var veldig spesielt. Husker dere det nå? Hva syntes du om quizzen, Benedikte? Veldig personlig og spesiell. Ja. Når du skulle gjette at det som var spesielt med den undergrunnsstasjonen i England, var at alle de bokstavene i det ordet, på det navnet, på det stedet, at ingen av de hadde noen av bokstavene i ordet makrell. Nei. Ok. Du ble plutselig litt annen for meg, Per Inge. Du ble veldig mye mer nærhet. Ikke dette show. Jo, kjempegøy. Her er da tredje premien. Og det er andre premien. Det er bøker som det finnes noen resterplater. Og det er første premien. Ja, så søt du var der, da. Hvem vant quizzen egentlig? Vi fikk vel aldri noe seier, men jeg tror kanskje det var Hedda. I hvert fall ikke meg. Men fin premie. Gleder meg veldig til å lese hans selvbiografi. Der står det sikkert mye gærent. Mm-hmm. Sikkert. Ja. Nå er det øyeblikk dessert. Så hvis dere da kan sette dere opp til bordet, som er der, så skal det bli kjempedessert. Da skal en kjempedessert anrettes av deg, Per Inge. Okay. Da er det lille aske, og det var denne her stouten. Og den lukta effektivt. Må jo dandere det fint, så jeg drysser rundt litt. Jordbær her, og det er helt sikkert vakkert. Går det bra, Per Inge? Går veldig fint. Går veldig fint, ja. Jeg aner et snev av mobbing, men jeg tar det. Det er ikke mobbing. Jeg tar det ikke tungt. Det er ren omsorg. Men det går fint. Ja, ja, fint og fint. Får ikke ut kjeksen. Jeg synes du er råflink. Takk. Ja. Du får ikke akkurat vist hva du kan på kjøkkenet når du setter ost på bordet, men i dette tilfellet så er det kanskje en god idé å bare gjøre det såpass enkelt. Og ost er jo en veldig fin måte å avslutte på, men jeg ville holdt jordbærene for seg selv og kanskje satt de på bordet etter osten igjen, for jeg synes ikke det er så godt med selve ostene. Sånn. Og det var fint, han det. Og til dessert serveres altså ostetallerken. Så det er tre lokale oster og en norvegia, tre forskjellige kjekser, solbærsyltetøy av solbær. Skal vi skåle først, eller? Det synes jeg. Per Inge, for en veldig fin middag. Veldig koselig. Veldig hyggelig. Artig og kjekt og spennende besøk. Wow. Hvor god er den? De kan vin, disse franske mennene. Da begynner jeg. Ja, det må du gjøre, vet du. Hvilken er mildest? Er det ikke sånn man egentlig begynner med? Det er vel sikkert denne her som er mildest. Jo, det vet jeg. Jeg tror ingen av de er milde, men det er vel den eller den som er mildest, tror jeg. Oi, den der var jo en på grense til Roquefort. Ja, det er blåmugost. Yes. Ja, jeg tror det er fantastisk. Prøv å smake den. Nei, jeg tror ikke det. Det ble mye grimaser, Erlend. Likte du ikke osten? Den ene var veldig ubehagelig, så den måtte jeg ta vannglasset til Bringe. Jeg måtte få den ned. Ja, det var... Det var heavy. Ja. Jeg tar litt mer av den stout, jeg tror jeg. Den var veldig god. Skål da, dere, for en fantastisk uke og for veldig mange fine nye vennskap. Og spennende samtaleemner. Så hyggelig å bli kjent med dere. Virkelig. Andaledes uke.
Det har vært en annerledes uke og litt av en kveld. Er du glad for å være ferdig? Kjempeglad for å være ferdig. Ja. Men det var veldig rart å oppleve at jeg ble så stresset. Ja. På dette, for jeg ikke trodde det skulle bli det hele tatt. Jeg trodde det meste var sånn halvveis under kontroll, og visste han at det skulle hjelpe til. Mm. Men så ble jeg likevel både svettet og stresset, fordi jeg skulle brekke et salatblad, eller skjere opp et kjøttstykke. Ja. Eller en bagatell til. Ja. Men det stresset meg opp. Og derfor er det skjønt at jeg er ferdig nå. Det er det absolutt. Ja, det skjønner jeg at du sier, for du har hatt litt av en stresom dag. Du har til og med måttet åpne ovnen for første gang i ditt liv, og det var jo stresomt nok i seg selv. Så du skal være veldig glad for at du har Kono som kan hjelpe deg gjennom dette, og selv med den hjelpen så blir det litt sånn hytteaktig, men det gjør kanskje ikke så mye, for stemningen er jo topp. Men jeg vil anbefale deg, hold deg unna alt som har med kjøkkentjeneste i fremtiden. Hvis du skal jobbe med mat på noe som helst nivå, så skal du starte røykeri. Og da er det tid for terningkast. Først for maten. Forretten var god. Jeg elsket forretten og desserten spesielt. Hovedretten var god, men den har ikke laget eller tilberedt nok selv, følte jeg. Selv med en kone som løper rundt i alle hjørner og prøver å hjelpe til, så blir det ikke bedre enn en firer. Men det er ikke så verst det. Neida. Hvis Per Inge ikke hadde fått hjelp i dag, så hadde han fått en femmer, men siden han fikk en hjelp, så får han en firer. Ja. Desserten var veldig enkel, men veldig god, det som jeg likte av det. Så hvis jeg skal dra en sammentrekning på alt dette her, ja, så blir det en fire for meg. Da ble det 12 poeng for maten. Hva med atmosfæren da, folkens? Atmosfæren var helt nydelig. Vi ble så godt tatt imot. Vi hadde det kjempebra. Men jeg må jo sammenligne de forskjellige deltakerne. Ja. Som vert er han fantastisk. Han har veldig bra gjestfrihet da. Og forteller så mye fine historier. Så jeg må gi han toppkarakter. Det blir 6. Men hva er det som er gærent med 6 her da? Der var den, ja. Her vil jeg gi en veldig sterk firer. Og du da, Benedikte? Heisann. Det er 6 på terningen for meg. Ja. Jeg kommer tilbake når som helst. Mm, ok. Men før du drar, så skal det kåres hvem som ble ukens vinner. Vær så god, Anne min. Og du store min. Ja. Ja, åh, gitt. Jeg skjønner at du er glad i denne kona, altså. Ikke sant? Ja. Hva er dette for noe spennende? Glass og popler. Og ja. Bra, Anne Mette. Okay. Denne ukens vinner av 4 stjerners middag er... Der står ingenting. Gabler. Gratulerer! Ja. Skål! Skål for henne! Gratulerer! Det var helt fortjent. Jeg likte det ikke, men det var helt fortjent. Til neste uke på 4 stjerners middag møter vi programleder Carina Olseth, radiovert Johanna Grønneberg, fotballspiller Mats Hansen og YouTuber Dennis Vareide. Hva sent du gjør nå? Vi kan jo håpe at denne middagen utarter seg, og at du havner her alle sammen. Monster.